Jeg danser bedre enn jeg synger, men alt jeg tar i blir til gull. Oh yeah. Du så han inn på farmen, bare i bare overkropp. Men når du ser på skal vi danse, sa de at nok er nok. Så tingene ting var klare, men han kjører på. Står i bordet, drakt og danser, helt til stedet går amok. Ble kastet ut av skal vi danse, leverte en skandale. Men nå Action Frank en veldig fri, så alle haterne kan klage. Vi ser han er i slaget. Og nå Action Frank noe å si. Hva skjer det nå? Hele Norge sier ei! Hva gjør vi nå? Alle damene går wow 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 wow. Når Action Frank er fremme blir det show. Hva skjer det nå? Fram spør ikke om svar, han er fasit. Han eier denne greia for alltid. Han teller til uendelig to ganger. Han rocker denne mikken som en proffsanger. Frank ringer ikke feil nummer. Det er du som finner feil mobil. Frank betaler ikke bompenger. Du betaler for å kjøre forbi. Ble kastet ut av skal vi danse. Det vet jeg en skandale. Men nå Action Frank en veldig fri. Så alle haterne kan klage. Vi ser han er i slaget. Yes! Og nå Action Frank noe å si. Action Frank. Hva skjer det nå? Hele Norge sier ei. Hva gjør vi nå? Alle damene går wow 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 wow. Når Action Frank er fremme blir det show. Hva skjer det nå? Hele Norge sier ei. Jeg bare lurte på, når er det egentlig dansetreninga starter i dag? Du er hivig ut av programmet, Frank. Hei. Ingen hiver ut Frank Løke. Frank Løke hiver ut deg. Hva skjedde nå? Hele Norge sier ei. Hva gjør vi nå? Alle damene går wow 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 wow. Når Action Frank er fremme blir det show. Bare kødda med feil person. Alle damene går wow, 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 wow! Når Action Frank er fremme, blir det show!